Dette blir omtrent den kjedeligste bakgrunnen jeg noen gang har hatt i en video. Men visste dere at vi har kommet så langt ut i utviklingen? Det er litt latterlig, men du kan dra innom normal på kjøpesenteret og kjøpe korona-hurtigtester. Altså, hvem skulle trodd for et år tilbake på dette tidspunktet når alt var i lockdown? Husker du på ungdomsskolen og videregående sånn, når man liksom skrev en essay, og så lagret man den, og så endret man på det, så lagret man på nytt med et annet navn, og så lagde man en til, og så satt man noen prikker, og så en til, og så en til, og så en til. Og så den siste så skrev vi liksom endelig versjon, fordi ja, der føler jeg altså vi er langt på korona. Jeg føler at korona har liksom, vi har kommet der da, hvor vi er på syvende essayet, fullt av regler og hva vi skal forholde oss til og ikke, og ting er i stadig endring. Jeg rekker knapt å lære meg en smittevernregel før jeg må forholde meg til en ny. Så i dag så er dette egentlig en veldig, veldig spontan video. Altså etter at jeg hadde tatt en CRP, PRC, hva heter det for noe? CRP? Nei, jo. Ok, whatever. Den der testen, så er jo jeg likevel ikke i karantene på grunn av de aller, aller nyeste reglene om at under 12 måneder så er du liksom immun likevel. Jeg skaffet meg i hvert fall 2 hurtigtester. Jeg skal ikke prøve begge. Dette er hurtigtesten fra normal. Jeg er så fascinert. Da åpner vi. Jeg vet ikke hvorfor jeg er nervøs. Inni her så har vi den som skal inn i nesa. Denne kjenner jeg litt til på grunn av massetesting på jobben. Noe vann. Shit, dette var spennende, ass. Ok, en pose med litt væske og noe greier. En superviktig bruksanvisning, som tydeligvis er superviktig. Og dette må jo være... Altså, dette må jo være den der dingsen som viser prøveresultatene. Hvis noen skulle være sykt nysgjerrig, så er det altså sånn den ser ut. Vi ser på bruksanvisningen da. Altså, den er jo dritsvær! Skal vi se. Nå må jeg bare slutte å bråke så fælt, merker jeg. Jeg skjønner ingenting. Les denne håndboken nøye. Ikke bruk produktet etter utløpsdatoen. Ikke bruk produktet hvis posen er skadet. Kom til poenget. Oppbevar testen inn forskjell. Ja da. Testprosedyre. Rengjør og tørk av en flat, fri overflate. Sjekk innholdet i testsettet. Akkurat gjort. Forsikre deg om at ingen deler er skadet eller ødelagt. Ser den er skadet ut for dere? Jeg må bare åpne og sjekke om den er skadet. Alt ser ut som det er all good everything. Vi går tilbake til avisen. Ok. Fremgangsmåte! Åpne bufferløsningen. Dette må være bufferløsningen. Det her må være prøverøret. Jeg skjønner ingenting, for å være... Sett den. Så mye tekst. Jeg skjønner ingenting. Ok. Det som irriterer meg mest er at den er så svær. Jeg klarer ikke å holde den uten å bråke så det holder. Jeg trenger en pause fra dette her. Vi prøver igjen. Det handler om å ikke gi opp. Jeg må bare ringe søsteren min for å dobbeltsjekke, for hun gjør ofte det her. Hun er litt skadet. Ok, så nå er du hjemme? Ja. Jeg kom på rommet kjapt. Så jeg driver og tar denne testen. Jeg lager en video fordi vi har testet det for første gang. Så som jeg har forstått det riktig, først skal du ta ut den, så skal du putte den opp i den. Så skal du ta ut den, snu den, sånn. Hæ? Ok, se her. Først tar jeg ut den. Vent 20 minutter. Ok, da har jeg forstått det riktig da.
Kan du svare om jeg har forstått det riktig eller ikke? Jeg tror jeg har skjønt det. Kanskje, kanskje ikke. Ok. Da ser dere nå at det ligger væske oppi her. Mens den står der og kjøler seg ned, eller slapper av, så tar man ut pinnen. Og dette vet jeg fra før av. Men du skal altså åpne denne veien, for den pinnen her som er laget av tekstil, den skal du ikke røre. For den skal inn i nasen din. Så er det inn i nasen. En, to, tre. 20. Jeg hater dette. Og så inn her, du trenger egentlig ikke mer enn 4 ganger, men jeg gjør det for sikkerhets skyld. Snurre, hilse litt på snørret. Hilse litt på neseborveggene. Sånn, det bør vel holde. Så stopper du den inni der. Så rører du godt for å blande DNA, mRNA, og jeg er jo tidenes naturfagslærer. Så står det i bruksanvisningen at du skal presse sånn for å få inn mest greier. Sant? Sånn. Så presser du, mens du drar den ut, så presser du for du skal ha med mest mulig dråper. Jeg blir jo på smittevernskontoret igjen. Sånn. Så Æsj, mann. Og så det var snør. Jeg tror det var snør. Ok, æsj. Så tar du ut. Dette har jeg gjort tidligere. Men du tar ut denne. Og nå skal du, eller jeg, ikke du, putte 3 dråper. 1, 2, 3. Ja, det var akkurat perfekt. Og så skal du legge den der. Og så skal du vente 15-20 minutter. Sorry, nå må jeg bare bråke litt. Sånn. Det begynner å streke opp her. Den bruksanvisningen skulle jeg kanskje ikke kaste. La oss finne den tilbake. Walk of shame når du drar tilbake til søppelkassa for å hente opp det du akkurat hadde kastet. Hvor er den norske delen? Jeg har ikke lyst på hverken dansk eller spansk. Resultatet vises etter 15-20 minutter. Etter mer enn 20 minutter kan resultatet være feil. Det brukte settet kan kastes sammen med... Ja, men jeg skjønner jo det. Jeg hadde ikke tenkt å ta vare på det. Positivt. Hvis 2 fargelinjer vises innen 15-20 minutter, en i kontrollområde C og en fargelinje i tekstområde T, er testresultatet gyldig og positivt. Altså, foreløpig så er den negativ, som dere så. Men man skal aldri utelukke at det kommer en strek til på surprise party. I kjent Læreren tester-stil så pleier jeg å gi en terningkast i disse tingene som jeg tester. Og i dag tester jeg meg selv, så jeg gir meg selv en terningkast 6 for å virkelig ha prøvd og fått det til. Selve prosessen gir jeg faktisk en terningkast 6 til, fordi for det første så koster den 58 kroner på normal. Men den bruksanvisningen, vet du hva? Den skal få terningkast 5 på grunn av den bruksanvisningen som var så svær at man blir stresset. Ifølge noen av mine egne kilder så er det en veldig sikker test. Testen ser ut som den er negativ foreløpig. Den er så tydelig som det bare går an, så hvis det dukker opp en ny strek på surprise, så blir jeg veldig skuffet. Nå har prøvesvaret stått der i 21 minutter, så nå kan jeg bekrefte at jeg er negativ. Kaste den, og nyte dagen, og minne dere på at det er viktig å teste dere. Husk å ta symptomene seriøst, stikk innom normal, ha noen hurtigtest liggende. Nå avslutter vi denne videoen her. Det var gøy å kjøre en annen type Læreren tester-video. Jeg ønsker dere en kjempefin dag, kveld, natt, whatever. Videre, ha det!